Hei, jeg heter Jesper Torstensen. Jeg er 27 år og kommer opprinnelig fra Stavanger. Jeg jobber som revisor i PwC og stortrives blant fantastisk dyktige kollegaer. Etter 6 år i regn i Bergen så bestemte vi oss for å flytte østover. Og siden min samboer er fra Sandefjord, så var det et naturlig valg. Jeg har det veldig bra i Sandefjord. Det er veldig mye som skjer, bare du er interessert i å bli med. Og du har veldig mye muligheter til for eksempel å trene. Flott skog, fin kyst. Og spennende muligheter.